Har du noe spørsmål? Bruk hashtag Spør Kasper. Hei og velkommen til en ny Spør Kasper på min kanal. Jeg har fått nok i gang mye spørsmål, så la oss egentlig bare ta og starte og svare på spørsmålet. Første spørsmålet er: hvordan blir det med Pokemon Go på denne kanalen når vinteren kommer? Så klart, når vinteren kommer så blir det jo kaldt, og det blir jo så klart kanskje mindre Pokémon-videoer. Det blir kanskje bedre faste dager, ettersom det er kaldt og fryser veldig lett på fingrene mine og kroppen generelt. Men jeg er litt usikker hvordan jeg kommer å gjøre med Pokémon, men skal ikke se bort ifra at det kommer noe. Hvis du hadde blitt strandet på en øde øy, hva ville du tatt med deg av tre ting? Tre ting på en øde øy. Ok, jeg har tatt med en fiskestang, krok og... hva er det siste? Nei, vent, jeg tar tilbake en. Fiskestang, krok og flintstein. Det er de tre tingene jeg hadde tatt med. Hvem var inspirasjonen din til å starte med YouTube? Det er veldig godt spørsmål, men enkelt svar egentlig. Det er egentlig dere som sitter og ser på. Jeg hadde ikke noen planer ved å bli aktiv på YouTube, eller vlogging for den skyld. Men det var jo venner og de seerne jeg hadde da, hadde lyst å se vlogger på hva jeg gjorde i min privatliv. Så derfor tenkte jeg sånn at hvorfor ikke ta og lage en vlogg, så ser jeg hvordan det går. Og det gikk ganske bra. Det er egentlig dere som ser på som gjorde at jeg fikk mer inspirasjon for å drive med YouTube og starte med YouTube. Så stort takk til dere. Hvilken spillfigur er din favoritt? Jeg har egentlig ikke noen spesielle favoritter i spillfigurer, men må jeg velge, så tar jeg spillet Destiny og Hunter. Fordi karakteren i Hunter ser bare så kul ut. Så Hunter i Destiny. Hva koster den mikken du bruker nå? Mener du denne mikken her, eller mener du mikken på det kamera der borte? Uansett, dette mikken her ligger på rundt 4000, nesten 5000 hvis jeg husker riktig. Mellom 4000 og 5000 koster denne mikken her. Så den er regelmessig dyr, men det er sabla god lyd i den. Men hvis du skal også gå bort på denne mikrofonen som står på kamera, så ligger den på 2000 kroner. Hva er ditt mål på YouTube? Mitt mål på YouTube er egentlig bare å ha det gøy, legge ut videoer sånn at dere ser videoer, mer videoer av meg. Jeg har ikke noen store mål med YouTube, enn egentlig bare kose meg og fortsette med det jeg driver med. Tjener du mye? Du har jo tatovering, Ninebot, Supermic og gaming setup. Jeg tjener ikke veldig mye på YouTube, det gjør jeg ikke, fordi jeg er regelmessig veldig liten forhold til de som tjener mye penger på YouTube. Pluss at folk som driver med YouTube som har større kanaler har også sponsor, som gjør at du tjener litt mer penger. Men når det kommer til ting jeg har, tatovering og diverse utstyr, jeg har en jobb, jeg jobber med film og reklame, jeg har spart opp litt penger, slik får jeg råd til ting og tang da. Kasper, har du noen som bor hos deg? Det har jeg. Jeg bor sammen med min kjæreste. Vi har vært samboere i 7 år eller 8 år. Jeg husker ikke. 7 eller 8 år. Så vi har bodd ganske lenge sammen, og vi kommer til å bo resten av livet. Enkelt og greit. Kan vi se hunden din? To sek. Oi, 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 se her. Jeg fant soya. Sånn ser soya. Se, det kan jeg. Se her. Det er Spør Kasper. Det er noen som lurer på hvordan det ser ut, soya. Hæ? Er du trøtt og sliten? Ja, ja, du får lov å sove igjen du da. Hvordan er det å jobbe med Truls og Spekk? Det å jobbe med Truls, det er kjempekult. Truls er en fantastisk fin fyr, og han er kul, og han er dyktig. Så jeg kan ikke si mer enn det, fordi han er bare veldig helt rå. Han er bare rå. Når det kommer til Spekk, så har jeg en, skal jeg vel se på lite status, eller stats jeg er her. Jeg har jo da en i7-3930K, CPU-en er på 3,20 GHz. Jeg har 32 GB RAM, inne her så sitter det en Asus motherboard, jeg husker ikke helt navnet på den. Men jeg har et 980 grafikkort. Så jeg har nettopp oppgradert grafikkortet min. Hvis jeg skal oppgradere noe nytt på PC-en min, så blir det nok en ny i7. Men PC-en er noen par år gammel nå, og da jeg bygde den, så bygde jeg den
mer på grunn av redigering og 3D-modellering og litt spilling. Men det funker til å spille, det gjør det, så jeg kan ikke klage. Hva er din favorittfilm? Jeg har veldig mange favorittfilmer, men må jeg velge en, så tror jeg at jeg velger Star Wars. Star Wars synes jeg er kjempespennende og interessant egentlig å følge med på, eller se på, fordi jeg liker litt sånn der, hva skal vi si, romskip og lasersverd og zoom zoom. Ja, Star Wars. Det var alle spørsmålene for i dag. Jeg håper dere likte videoen. Hvis du likte videoen, ta og lik videoen. Hashtag tommel opp, så pleier jeg å si. Kommenter nede i kommentarfeltet med Spør Kasper med ditt spørsmål. Så kanskje jeg tar med den i neste Spør Kasper. Dere får ha en fantastisk fin helg. Og ikke glem å abonnere hvis du ikke gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra!